Ann-Kristin, tenker du at det er helt trygt for deg som kvinne å gå rundt i Oslo sentrum nattestid? Jeg tror nok vi med stor grad av sikkerhet kan si at Oslo er en trygg by. Men så lenge menn overfaller og voldtar kvinner... Gjerningspersonene er relativt unge menn som kommer fra andre land. De er ofte asylsøkere, kommer ofte fra traumatiserte land eller fra land med et helt annet kvinnesyn enn det vi har i Norge. Så er det jo ikke 100% trygt, og det gjelder i Oslo, i andre byer og i Norge for øvrig. Og jeg kjenner ingen kvinner, meg selv inkludert, som er... har lyst til å bli en del av den litt tøffe statistikken og havne sånn at det, på den, sånn at det, vi må jo ta de forholdsregler og den planleggingen vi synes vi må, men da vil jeg virkelig understreke at dette handler jo egentlig ikke om hva kvinner føler og hva vi kan, for dette handler om å legge ansvar der det hører hjemme. Det er menn som voldtar, det er der vi må sette inn planleggingen og ressursene. Oslo skal være en trygg by, men for 23 år gamle Edvin, han føler det ikke slik. Han ble skallet til blods på bussen på veien. Mannen som angrep er tidligere dømt for å ha overfalt 5 kvinner og var ute på prøve fra en forvaringsdom da han skallet ned Edvin. Nå er han på rømmen, og i kveld går politiet ut med bildet av voldsmannen. Vi er i en bygate på Oslos østkant. En av politidistriktets toppledere forteller om det som skjedde her nyttårsaften 2006. Nok en kvinne ble utsatt for et grovt seksuelt overfall. Det vi vet er at det er en ung kvinne på 20 år som kommer gående oppover her. Hun er godt kledd og ifølge overvåkningskamera og senere undersøkelser helt edru. Hun er på vei i retning bopel. Og når hun kommer omtrent hit, klokken er da 3:45 om natten, så er det en mann som vi ser på overvåkningskamera som tar henne igjen. Og han tar tak i henne og forsøker å ta kontakt, og hun avviser ham. Her slenger han henne ned i bakken og tar kveltak på henne og sier at han vil ha sex med henne, ellers så kommer hun til å dø. Politiet i Oslo har gått gjennom samtlige tilfeller av anmeldte overfallsvoldtekter de siste 3 årene. De har nå dannet seg et klart bilde av hvem som gjennomfører denne type voldtekter. Gjerningspersonene er relativt unge menn som kommer fra andre land. De er ofte asylsøkere, kommer ofte fra traumatiserte land eller fra land med et helt annet kvinnesyn enn det vi har i Norge. Det er både traumatiserte menn og kulturrelaterte handlinger, slik vi ser det. Ja, hva mener du da? Vi ser at flere av de har et kvinnesyn som tilsier at de når som helst kan ta kontroll over andre personer, da helst kvinner. Har dere noen tilfeller hvor etniske nordmenn har begått slike overfallsvoldtekter? Nei, vi har ingen slike tilfeller hos oss ved vold- og sedelighetsseksjonen i Oslo. En gjennomgang av de siste 41 sakene i Oslo viser at de fleste gjerningsmennene har kurdisk eller afrikansk bakgrunn. Det som kjennetegner overfallsvoldtektene er bruken av grov vold. Vi har eksempel på så grov vold at kvinnene senere, når de beskriver voldtekten, sier at det de der og da mest av alt fryktet for var sitt liv. Hvordan vil du beskrive den volden? Det kan være alt fra trusler og bruk av kniv til kvelning til utstrakt bruk av slag, spark.